Og det er ikke også starten. Ja, jevnt av gårde med samtlige. Nummer tre, Bobby Brown, var kanskje som var litt tregest av gårde. Raskt av gårde med fem, Semperfy. Samme gjelder også nummer fire, Thunderboy. Nummer to, Holiday godt med, samme gjelder også favoritten nummer 6, No Compromise. Nummer 5, Semperfy I føringen har en lengde til nummer 2, Holiday, lenger ut også nummer 6, No Compromise. Det begynner å bli strekk I feltet, hesten på veien I svingen med nummer 5, Semperfy føringen. Har den føringen til nummer 2, Holiday, 6, No Compromise, 7, Killer Queen. Lenger ut nummer 10, Queen of Antarctis. Hestene skal straks ut på oppløpet med nummer 5, Semperfy føringen. Har den føringen til innvendig nummer 2, Holiday. Så den lengde ned til 6, No Compromise. 7, Killer Queen ligger der, og det jaktes på bakfra. Ut på oppløpet, og straks 400 meter igjen galopperer med nummer 5, Semperfy føringen. Nummer 5, Semperfy foran 6, No Compromise. Ut I banen kommer også nummer 8, Hear the Drums. Hestene passerer straks overgangen av veien, og nummer 5, Semperfy, I føringen. Har den I føringen til nummer 8, Hear the Drums. Nummer 8, Hear the Drums, har ligget avventende bak, har fått nå en lengde til nummer 5, Semperfy, som ikke gir seg, men vinneren klar for Skandinavisk-mesterskap for toåringer. Det nummer 8, Hear the Drums, vinner løpet for nummer 5, Semperfy, og 6, No Compromise.